Når vi skal ha gode mattelekser, så skal vi passe på flere ting. Vi må ha marg på alle sidene. Tre eller fire ruters marg. Og så er det viktig å ha overskrift. I overskriften skal det stå at det er lekse og hvilken dato, dag og dato det er til. I margen skal oppgavenummeret stå. Så skal vi skrive tallene tydelig i hver rute. Vi må huske på at alle streker skal være med linjal. To streker under svaret skal vi ha, og det skal skrives med linjal. Når du skal skrive neste oppgave, så er det viktig å ha god avstand, sånn at det blir luft mellom oppgavene. Da er det tydeligere å se hva tallene er og hva oppgaven sier. Selv i brøk er det viktig at hvert tall har sin rute. Heltall blir stående midt imellom, men brøken skal du ha telleren på ene siden av brøkstreken og nevneren på andre siden. Kriterier for gode lekser er altså marg med linjal, overskrift med dato, oppgavenummer, luft mellom oppgavene, tydelige tall i hver rute, to streker under svaret med linjal.